Velkommen. Vi skal nå se litt på hvordan vi gjør om tall som er i totallsystemet, om til titallsystemet. Og omvendt, hvis vi har et tall i titallsystemet, hvordan kan vi så gjøre det om til et tall i totallsystemet? La oss begynne med et tall i totallsystemet. For eksempel 1, 1, 0, 1, 0. Det første som kan være lurt å gjøre, er også å sette opp plassverdiene. I totallsystemet så har hver plass en toerpotens. To i nullte, to i første, to i andre, to i tredje, to i fjerde. Så vi setter opp like mange plasser som det vi har tall. Så her har vi altså de fem første plassene, fordi vi har et tall med fem siffer. Vi fortsetter så med å sette tallet vi har rett under hver plass, slik at tallet vi skal gjøre om til titallsystemet, står nå rett under verdien på hver sin plass. Det vi gjør nå, er å se de plassene som hvor det står 1. Så ganger vi med verdien til plassen. Der hvor det står 0, ganger vi med 0, eller bare la være å skrive det opp. Så det er kun der hvor det står 1 som vi ganger med verdien til plassen, og så legger vi sammen. Så i dette tilfellet så har vi da 1 ganger 2 i fjerde, pluss 1 ganger 2 i tredje. Vi har ikke noe på 2 i andreplassen, men vi har et ettall på 2 i førsteplassen. 1 ganger 2 i første. 2 i fjerde, det er 16. Så her har vi altså 1 ganger 16. 2 i tredje er 8. Her har vi 1 ganger 8. Og 2 i første er 8. Hvis vi trekker det sammen, så har vi 16 pluss 8 er 24, pluss 2, som er 26. Så 1, 1, 0, 1, 0 i totallsystemet er det samme som 26 i titallsystemet. La oss nå gå andre veien, fra et vanlig desimaltall, altså et tall i titallsystemet, og så skal vi gjøre det om til et binært tall. La oss ta 13. 13 er i titallsystemet. Vi begynner på samme måte med å skrive opp plassene i totallsystemet. 2 i nullte, 2 i første, 2 i andre, to i tredje, to i fjerde. Når vi har kommet til en topotens som er høyere enn tallet vi skal gjøre om, da kan vi stoppe. Det vi så gjør, det er å se på tallet vårt. Hva er den potensen av disse to potensene her, som 13 ikke er høyere enn? 2 i fjerde er 16. Så da lar vi det stå en 0 der sånn. Neste potens, det er 2 i tredje. 2 i tredje er 8. 13 er høyere enn 8. Så da får vi et ettall der sånn. Vi må nå trekke fra 8. 8 minus, unnskyld, 13 minus 8 er 5. Den neste plassen her er 4. Da er spørsmålet, er 5 høyere enn 4? Hvis den er det, så får vi et ettall der. Så må vi trekke fra 4. 5 minus 4 er 1.
1 er det større enn 2 i første. 2 i første er 2. Så da blir det 0 der. Fordi 2 er større enn 1. 2 i nullte er 1. Og da ser vi at 1, det går akkurat opp her sånn. Det vi har gjort nå er å lage et binært tall ut fra et desimalt tall. Og regelen er, sjekk alltid hvilken potens som er den første som er mindre enn tallet vi skal begynne med. Altså 13, det var mindre enn 16, men større enn 8. Så da fikk vi et 8-tall der. Trekker 8 fra 13, så får vi et nytt tall, 5. 5 er større enn 4, da får vi et 1-tall. Trekker fra 4, 5 minus 4 er 1. 2 er større enn 1, da blir det ikke noe tall der. Og det siste tallet, 2 i nullte, som er 1, det er like stort, og da får vi en 1 der. Og da har vi løst oppgaven. Så